Kjære alle sammen, velkommen til Louise og Dan Tormod sin vielse. Og for et fantastisk vær! Takk for at dere her i dag for å ta del i denne vakre og viktige begivenheten i Louise og Dan Tormod sitt liv. Dette starten på et ekteskap som skal fylles med kjærlighet, respekt og omtanke. Dere to, med alt dere og har vært, vil være, skal nå forenes i ett fellesskap. Og det noe som binder dere sammen, og gjør dere uatskillige, og samtidig trygge i dere selv. Og det kjærligheten som mellom dere. Vil du ha Louise Stellestad Hår som står ved din side til din ektefelle? Ja. Siden dere nå i vitners nærvær har lovet hverandre å leve sammen i ekteskap, erklærer dere med dette for å være rette ektefolk. Dere kan nå kysse. Hjertelig velkommen. Det var en fantastisk flott samliv og bra vær dere hadde bestilt. Vi må ha en ting forresten. Det er veldig viktig. Det må være en som skjenker, som skjenkesjef. Det er viktig at det skal aldri være tomt i glass, om det er vann, brus eller øl. Første taler ut i dag, og ut meg selv, Louise.
til 5 minutter. Dette blir ikke 5 minutter. Så var det deg, da. Jeg la fort merke til deg. Sinkt pene. Oh my god, tenkte jeg. Han skal jeg ha. Og på kveldene, når Iver André har lagt seg, så får jeg ofte til svar. Ikke i dag, Louise. Jeg elsker deg masse. Og så vil jeg utbringe en skål. Skål for kjærligheten. Skål! Så til denne talens midtpunkt, Louise. Når jeg satt meg ned for å skrive denne talen til deg, så noterte jeg ned en del stikkord som beskriver oss som personer. Og etter hvert så den stikkordslisten min ble lengre, var det løye å se hvor forskjellige kvaliteter vi har. Og det fikk meg til å tenke litt ekstra på hvorfor vi fungerer så bra sammen. Neste ut, brudens mor, Vigdis. Jeg klarer meg uten. Sånn er det når jeg har bodd på røver i Nordavind. Ikke har jeg fått med meg der 5-minutter-regelen. Men jeg ble oppmerksom på det nå, så Jan Arvid her har gitt meg et par minutter. Du er aldri sinte. Jo, det er du. Jeg har gitt deg min flotte datter. Takk for at du ikke selger henne til sirkus. Jeg vet hvor fristende det kan være. Jeg trengte da litt dating advice from the pro. Tipsene de var mange og gode. Jeg har fått et godt utfall her. Jeg har hørt om folk som har gått i sølibat når de forlover seg og åpner opp igjen med giftermålet. Så skåler vi på brudeparet og Manchester United som ligger under 4-0 mot Frankfurt. Skål!